Hei, Arnsen. Gratulerer med serien. Takk for det. Det ender til slutt 16-22. Til pause var 9-10. Dere tok det I andre omgangen. Ja, litt trøblete første gang for vår del. Vi sliter med å score mål, og jeg synes Tonja gjør en kjempekamp. Og det gøy å se at hun får det så bra til. Men vi deilig å gå til pause med et måls ledelse, og så synes jeg vi setter forsvaret vårt ganske bra fra andre omgangen der, og da drar vi fra. Så det godt. Jeg tror vi har 12 minutter uten mål i andre omgangen der, så det veldig bra for vår del. Ja, de skårer 12,5 minutter på straffe I andre omgangen. Første spillemålet jo 16-17 minutter, så det jo voldsomt bra defensivt. Jeg vil si at det godkjent. Hvordan for deg å være tilbake I Trondheim? Veldig deilig. Det merket det når vi kjørte fra friplassen og kommer til byen, og det en veldig god følelse å være tilbake. Så det gjør meg ingenting å dra opp hit et par ganger I året. Det går fint. Ekstra godt det vel med 2 poeng og seier. Ja, det viktig å vinne her I dag, altså. Det det. Hvordan ser du på serien? Dere kjemper opp I toppen og har vel sikkert mål som gull? Ja, det vårt store mål I denne sesongen her, det å ta seriegullet, så det håper jeg vi får til, og vi på god vei, men vi må bare fortsette å holde oppe. Hva tenker du helt til slutt om Byåsen etter at du dro? Hvordan ser de ut? Jeg synes det ser bra ut. De hadde litt trøblete start, men nå synes jeg de har veldig stigning, og de gir oss god kamp her I dag. Men jeg synes som sagt vi har en veldig bra andre omgang, som gjør at vi tar det I dag, men jeg synes det ser spennende ut. Tusen takk, og så lykke til videre. Tusen takk.